Ungur mævor, nøyforelskavor og komin i perla. Men megnar ikkje intimar løtr. Han beinleis hugsar at det ólekkurt og ordentliga kjettur det. Vi finner det av i djøknen tekningar og anna at hetta her stavast fra da i han som teenagere og alla hormoner og alt det som teenager-dronger for i djøknen opplever en skilsmisso her foreldrene fra frakvarner. Han eisen ut for happing, så ensamhetskjenslan ta ut hans seksuella orskan å ha seg det blivet lukka som sett saman. Djøkne kunstterapi megnar vi så å sortera tingene, og det akkurat det som kunstterapi kan. Kunstterapi til arbeid og djupt, og arbeid vidt innom dreimon, du rotar ut og du sorterar. Lukas som hesten unge med fikk arbeid vissunar i sorg, og sortera til seksuelle orsku fra sorgene vi skilna, kan kunstterapi brukast beid til enkjust, øtta, etla, da du bare stendur av en via måte og ikke ordet veist hva det du skal. Hvor så trobult en kan hava det, det alltid en glotti å finna gjøkne kunstterapi. Til gjøkne kunstterapi det møvlet å finna sitt egna tilfønnsje. Så du skal være velkommen til et åbindande prat. Kunstterapi.fo. Vi så just.